All things are possible, only believe. Det er en bortstrekking. Det er en bortstrekking. Hvordan får en nok til himmels? Han gikk vi gode. Knapplega så var han ikke mor til god tåk han. Hvordan får lia til himmels? Og en eldvagner kom, vi hesten framfyrir, og tåk han til himmels. Hvordan får Jesus til himmels? Og et skudj tåk han bort ur egen tårna, han var tidsin. God feir tåk han opp. Det er ikke nekka fremmint fyrirbrygde at vi skulle være rikt bostur. Det var ikke oppfunnet i 1840 av omkron. Det er funnet i skriften i 2000 år. Men som vi har ikke åpenbart ikke nok trygg til at trygg var det. Men vi som hava, vi talte av fram at trygg var det. At det var en bosturrikking. Jesus sjálfur skal rikja kom bostur igjen. Halleluja. Skriften sier det. 4 Thessaloniker brev 4, fra 13 til 18 i Jesu navn. Har noe Guds ord. Jeg vil ikke haft tykkun at vi er avvidande brøver. Vi vujande tøymen i sova. At hit syrkje ikkje, enn to en så ærer som heva onka vevn. Tog at vi tryggva at Jesus døye og røys attur, enn ta så tøyr øysne som sovo i Jesus, vil god føra vi honom. Til dette sier vi tikkun vi år i Herrans, at vi som er av luive, og vera verande fram at komo Herrans, skulle ikkje komme fyrri enn tøyr som sova. Til at Herren sjálvur skal stuja nyr fra himne, vi øyne råpe, vi rødt høvus angelsins, og vi lure Guds, og til deg og i Kristi skulle rysa fyrst. Så skulle vi, som er av løyve og er etter, vera rikt opp, Sama vi tøymon og i skudjonen, at møta herranen i luftene. Og så skulle vi vera til herranen. Hvers vegna trøste hver annan vi hesen åren. Jeg hadde mykje trøst. Hadde trøstanar år. Sørst du borstrykingen og Jesu atterkomma til hversen hending. En borstryking hender kjøtt. Nok tjekk vi gode, og knapplega så var han ikke. Det har en tåkan. Elia og Elisha stod her vi Anna, Jordan så. Og så kom knapplega en eldvagner her, og tåkan. Og han ber en bøn på en darna fjord. Elisha, altså ber Elia en bøn, til at tvøyfalder skamter og antanser skulle kvøyla i seg. Og han sier, ja, hvis du sørst meg, ta i færre. Hvis du sørst meg, ta og si at det hender kjøtt. Hvis du sørst meg i røver. Og at her, at vi skulle være rikt borstur, eller rikt opp. Caught up, stender King James. Caught up. Det forteller meg til øydra griskon, harpazzo. Det snatch away. Catch up. Vi skulle være rikt opp. Rikt. Hvis du rikker nekka, så det knappe litt. Vi skulle være rikt opp, sammen vi tøymon, førin tøymon som sova i herren. De skulle være vakt opp, så skulle vi være sammen vi tøymon, rikt opp, til fundar vi herren i luftene. Jeg møtte herren i luftene, og så skulle vi være tja herren. Fra tøy stund være vi tja herren. Og i luftene, og tog verre spottarne av borstrykingen, tar flenn og spott etter sånn her, at vi borta tryggvars ned, tar flenn, jeg kallar det et eller annet, vi tryggvar tog, vi for flauta av skudjon, akkurat som det tro i mye at himmelen var på skudjon og sånt. Men skriften sier det her, og skriften sier i samband vi tar
Jesus ble tidsen opp, at et skudd tog han ur egen tarra. Hvor dette skuddet her? Heilig anden. Heilig andans kraft. Vi færre være rikt opp. Og ta ser han ikke eie han. Det ikke Jesus at du kommer. Jesus kommer ikke ned til hjørnet, han kommer bare ned til skuddene og rikker åkne opp. Og så vi et over til honom fra 2 stund fram. Det skjer årene av trångt som mangler ui til Israel. Den sørste årvikan, det sørste skjer årene, som Daniel profeterer om i Daniel 9, 21-22. De mangler ui av jødene trångt. Hatt en rockenskaper som god gir opp ved jødene. Og ta i den trångten byrjar, ta for klokkan at du gongt ved jødene, og ta høydningarna tøy, kyrkjunar tøy, enda. Kyrkjan et mysterium i Guds tøy til vårt. Ja, hon et mysterium, til akkurat som at det et landarmal. Det skriver også Paulus om i Efesusbrevene. At kyrkjan et landarmal. Men Israel kona Jehova, og kyrkjan bror Krist. Og kyrkjan samansett bæg av jødun og høytningun. Vi åt lika med Kristi. Her ikke monera. Men vi skulle være rikt opp. Legg meg til. Jeg vil djeva der hett og hjärsta. Vi vera rikt opp. Halleluja. Og til ikke det samme som Jesus atterkomma. I Matteus 24, her leser vi om Jesu atterkomma. Til noe annet. Ta sender han ønglar ut til å sauna inn i utvalg og saman. Det ikke riktig opp. Det sauna i saman til et avvist sted av hjørnet, aller helst Jerusalem. Men til 18 av trångtene, 18 av Armageddon, 18 av Krudje, 18 av trångtene, her er det åpenbart folk frelst i trångtene. Av de 144 vittnen i atleføren. Hvis vi leser her til Matteus 24 fra 29, Matteus 24, 29, vi tar samme etter trångslene av tøymon døvenen, skal solen være myrkja, og mannen skal ikke gjøre skinsutt, og stjøtnene skulle falla fra himne, og krefter himnene skulle være skakajer. Og ta skal byrstast tekin menneskesånarens i himne, og ta skulle allar attargrønne gjerrarnar harmast. Og ta skulle suttja menneskesånen komande i skudjon himmens, vi måtte jo miklar dørt. At han skal koma, vars du? Og så sier det halda tid virkelig at han kommer tverrfyrir, og han kommer ikke tverrfyrir, han kommer øynafyrir. Men æren til at kommer han ned til skudjone, vi lurer Guds. Hvordan løser vi det? La meg lese den fra 3. Vi øyne råpe, og vi rødt høves angelsins, og vi lurer Guds. Vi øyne råpe, vi rødt høves angelsins, og lurer Guds. Og til deg og Kristus skulle rysa først, så skulle vi som etter av løyve, være rikt opp sammen vid tøymon. Til deg og Kristus skulle rysa, og til deg risen til å være vid sammen rikt opp til Herren, til Jesus. Det stender ikke om at ønglar gjør det til. Herren gjør det sjálfur. Han sier opprørsnar kraft skal røysa til deg og Kristi og litt åkne opp. Men her i Matteus 24, her er det helt øvelse. Her skal hvert eia suttja han. De skal suttja menneskene kommande i skudgen himmelen som vi måtte i miklar dørt. Og han skal sende ønglarsund av en miklen jaui av en lure, og tar skulle sauna saman utvalgte hans fra de 4 vindene fra øynen enda av himmelen til hin. Til noe annet. Det var sauna i saman, allerhelst til Jerusalem. Men hva for vi det gjør det sammen med Herren? Jeg vet ikke. Jeg vil lære alt mitt liv at det brittløpskvaldmål til lamsens, og det daumeren, det var ta for vidt løn, vi hansara, vi daumstøl Krist. Daumstøl Krist ta hansara folk få løn. Daumstøl Guds, det den sørste daumeren. Det at det avfrelste var dømt. Helvete skal lete fra seg
de deg, og du var de som her, og så skulle de kan etter i Lufsens bøk, og om en ikke fann skriva Lufsens bøk, så var han kastet av i eldsjekven. Det er det. Jeg gleder meg.